Ok, nå skal jeg fortelle dere hvordan jeg lager min populære cola og melkdrikk. Det er egentlig veldig enkelt. Det dere trenger er cola og melk. Jeg har tatt cola zero og skummetmelk av sunnhetsgrunner, men du kan velge hvilken kombinasjon du vil. Poenget er at det må være iskaldt, og at det skal være 50-50. Først heller vi oppi litt cola. Halvparten. Og så litt melk. Sånn. Ser ut som lys sjokolademelk, men det smaker himmelsk. Nydelig. Nydelig. Cola og melk.